fem deltagere da i ponnyløp nummer to, som altså er sponset av H-Sport. Og vi er klare. Distanse 1640 meter. Kanskje noen som kan gå ned mot rekorden. Gå ned mot rekorden og kanskje forbedre seg enda mer også. Vi får se. Bilen slipper. Der feltet innvendig nummer 1 Skorpan. CC Cyril Riseth har forsvart sporet. Galopp for nummer 4 Rufs Mo. Men Mari Palin Mjøen parerer mesterlig og får sin Rufs Mo tilbake i trav. Men det er nummer 1 Skorpan CC som har tatt initiativ inn mot svingen foran 5 Vefsla Gini, som har kommet godt av gårde sammen med Mari Solberg Oppdal. Der er to Gnistas Good Future. 4 Rufs Mo også med. Og vi er ut av svingen. Charlie CC er avslutteren ut av svingen. Der kommer nummer 1 Skorpan CC, som har tatt på seg drajobben da for Cyril Riseth. Fine prestasjoner av Skorpan CC. 2 seire denne sesongen er det blitt. Skal straks opp til 500 meter. Og da kommer 4 Rufs Mo og Mari Palin Mjøen i et angrep. En Skorpan CC, 4 Rufs Mo. Med som tredje 5 Vefsla Gini fortsatt. Luke ned til 2 Gnistas Good Future og nummer 3 Charlie CC. Se nå på Mari Palin Mjøen som klemmer til der fremme. Prøver å overfly nummer 1 Skorpan CC. Fortsatt med som 35 Vefsla Gini. Blir en luke da ned til 2 Gnistas Good Future og nummer 3 Charlie CC som side om side kjører. Nekter å gi seg front, gjør igjen Skorpan CC. Men 4 Rufs Mo bare presser på videre. Nå blir det luke ned til nummer 5 Vefsla Gini og Mari Solberg Oppdal, som i midlertid fortsatt holder en fin tredjeplass. Og så er en Skorpan CC litt ut av taktene. Parerer flott der Cyril Riseth. Det går helt på topp nå, for nå går det så fort at det er nesten vanskelig å kjøre i trav i denne farten. Se på 4 Rufs Mo da, som presser på. Men en Skorpan CC nekter å gi seg. Og så er den ute av taktene, slår en galopp. Men kan Skorpan CC komme tilbake og svare på dette? For nå er det 4 Rufs Mo som har fått 2 lengder. 2.19, ja. Det har gått fortere og fortere. Og det er 4 Rufs Mo opp mot den siste svingen. Tilrevet seg nå. En liten luke har hun gjort nå, Mari. Kan du komme tilbake, Cyril? Har halvannen 2 lengder fram. Det er fortsatt et godt stykke ned til 5 Vefsla Gini, som fortsatt gjør et godt løp for Mari Solberg Oppdal. Og når det gjelder 3 Charlie CC og 2 Gnistas Good Future, så er de et stykke bak, men de holder noenlunde følge. Nå får vi se da, for nå kommer de rundt den siste svingen, midt i siste sving. 4 Rufs Mo holder overtaket. 1 Skorpan CC har ikke tenkt å gi seg, og fortsatt så har vi 5 Vefsla Gini med på tredje. Her kommer de ut av svingen. Og det dreier seg fortsatt om 4 Rufs Mo, som kan ta sin tredje årsseier i det 7. forsøket. Var jo imponerende i sin siste start. Skal det gå mot ny seier, eller skal 1 Skorpan CC komme tilbake? Jo da, nummer 1 Skorpan CC kommer tilbake! Side om side nå, folkens. Ta vel imot dem. Her kommer 4 Rufs Mo. 1 Skorpan CC. Det er Mari Palin Mjøen mot Cyril Riseth. Det er Mari som fortsatt har et overtak. 4 Rufs Mo virker utilnærmelig, selv om Skorpan CC gjør et kjempeløp. For det blir 4 Rufs Mo. Det blir Mari Palin Mjøen som vinner. Tett fulgt av 1 Skorpan CC og Cyril Riseth i en herlig duell. Flott innsats av Mari Solberg Oppdal, og Vefsla Gini blir nummer 3. Her kommer også Emilie Smørås Skoge med Charlie CC. Avslutter bra og tar fjerdeplassen. Og ikke langt bak så kommer også Kristin Mokseth med Gnistas Good Future. Har gjennomført et bra løp den også, og dermed er alle i mål.
en flott innsats av alle sammen. De fortjener en applaus, hele gjengen her. Det er bra. Annen plass til Siril Riseth, tredjeplass til Mari Solberg Oppdal. Men førsteplass til Mari Palin Mjøen. En stor applaus til Mari. Gratulerer. Tusen takk. Er det deilig å vinne på hjemmebane? Det er veldig deilig. Er det medløs? Ja. Ja. Du, her må du fortelle litt. Ruf Smo var veldig ivrig i starten, og da gikk det litt galt. Ja, han bruker som regel å ta en liten galopp fra starten, men det gikk bra. Du fikk ikke hjertet i halsen av den grunn, altså? Nei, det gikk bra. Så ut som du hadde ganske god kontroll, men denne her Skorpan CC, den var ikke lett å skubbe seg på den heller. Nei, det var ikke det. Jeg trodde ikke jeg skulle få til å ta teten der, nei. Det gjorde du, og er Ruf Smo nå nesten i sitt livsform? Ja. Så voldsomt litt i dag? Ja, vi var veldig fin i dag. Har du lagt om noe sånn å spisse toppformen til denne samlingen, eller? Ja. Har lært litt av pappa, eller? Ja. Tenker det. Du har i alle fall gode kjørehender, det skal du ha, og gjør en veldig god jobb. Og du gjør alt selv med Ruf Smo. Ja. Er det en enkel krabat å holde på med? Han er veldig ivrig av seg og vil jo gjerne springe, så han er ikke like enkel å kjøre i trening, men det er veldig greit det. Jeg er glad jeg ikke gjør det, for jeg hadde ikke klart det, men det gjorde du. Godt levert. Gratulerer så mye. Tusen takk. Det sier Mari Palin Mjøen, som mesterlig styrte Ruf Smo inn til seier i H-sportsløp. Det skal vi gjøre, og vi kan begynne med annenplassen. Den gikk altså til Siril Riseth bak Skorpan CC. Tredjeplassen gikk til Vefsla Gini og Mari Solberg Oppdal. Og så ut i seiersdefilering, vinneren da, Ruf Smo, Mari Palin Mjøen.